Tastatursnarveier eller hurtigtaster kan spare deg for mye tid når du jobber på en datamaskin. Og det finnes utrolig mange hurtigtaster som tilgjengelig for brukerne. Min erfaring at alt for få tar i bruk denne muligheten til å spare mye tid i hverdagen. I denne videoen skal jeg vise deg mine favorittsnarveier og hvordan de fungerer i praksis. Jeg velger å demonstrere i Microsoft Word, men disse fungerer i de aller fleste verktøy på en datamaskin. Noe som derimot spesielt på Microsoft Word og de andre kontorverktøyene til Microsoft, at hvis du trykker på Alt-tasten som du finner nede til venstre på tastaturet, så får du opp muligheter til å bruke tastatursnarveier som du ser på toppen her. Her kan du trykke på bokstaver og tall, og så vil du utføre den handlingen. Men la oss titte på favorittene. Jeg går for eksempel til Ctrl-A, da merker jeg all tekst som på skjermen, eller innenfor det området som kan merkes. Jeg kan trykke Ctrl-X. Ctrl-X klipper ut alt den teksten som jeg har klippt ut. Og så kan jeg så trykke Ctrl-V for å lime inn teksten igjen. Akkurat det samme fungerer etter prinsippet at hvis jeg merker en tekst og tar Ctrl-C, så kopierer jeg teksten, og så kan jeg gå til et visst hvem som helst sted og ta Ctrl-V igjen for å lime inn teksten. Ctrl-P en hurtigtast for å komme til utskriving. Windows-tasten og P en rask måte å komme til presentasjonsmodus, der du kan, når du holder PowerPoint-presentasjoner, velge om hva som skal vises når du bruker for eksempel en prosjektor. Windows M bruker du når du skal minimere alle skjermbilder og komme tilbake til skrivebordet. Windows E bruker du til å åpne filbehandleren. Windows Plus bruker du til å zoome inn på deler av skjermen. Og når du vil zoome ut igjen, så tar du Windows-tasten og bindestrek, da zoomer du ut igjen. Og til slutt, min favoritt som dyslektiker Windows H, som diktering eller stemmestyrt skriving. Hvis du ønsker å bruke den, må du først klikke deg inn i en tekstboks der det går an å skrive tekst, og så trykker du på mikrofonen. Hva de viktigste hurtigtastene i Windows? Jeg anbefaler deg å ta i bruk hurtigtaster. Du kan spare mye tid på god bruk.